For hvis jeg sier Alexander Rybak, hva sier du da? Du, da tenker jeg en genistrek av en musiker, fiolin, sang, Melodi Grand Prix, og ikke minst Russland. Det sier du bare fordi jeg sitter her. Nei, det gjør jeg faktisk ikke. Ja, roper jeg. Det var ikke derfor, ikke fordi hun sier ikke bare fordi du sitter her, men det stemmer at du sitter her, for du sitter her jo. Og det som Ja, er så, visst, og det gjør jeg bare fordi dere er sånne flotte solstråler. Altså for vanligvis er jeg veldig, veldig B-menneske, men nå sto jeg opp 8:00 på natta for å På natta? Ja, klart. For å gjøre meg klar, og gjøre klar lydklipp til dere fra boka, og så videre. Ja. Du, Så det synes jeg dette alltid gleder er meg til. spennende. Nå går jeg litt utenom manus her, men jeg synes det alltid er spennende å høre hvordan en mann har gjort seg klar. Hva består stellet ditt i? I dag så dusja jeg. Ja. Og så dusje og spise frokost. Men også gjorde jeg litt sånn kontorarbeid, sånn at jeg visste hva jeg skulle gjøre når jeg kom hit. Men Alexander, vi må jo ta med at du har jo vært på byen i går kveld, ikke på byen. har du skal. Altså, var det bare en halvtime fra Marie? For artister å være på byen, eller i hvert fall for enkelte artister som meg, så betyr det å være ute en time og bare treffe på folk, si hei til enkelte dørvakter og sånn. Og så må man bare dra ganske tidlig hjem fordi det blir så mye styr. For det første blir det, og for det andre så er det lett å bli syk hvis man har det litt for gøy nå med sånn timeplan som jeg har da. Og for artister som deg, når de da tar en halvtime ute blant folk, så hender det at artister som deg må knytte skolissen, og da hender det at artister som deg ødelegger Ja, det gikk dårlig da jeg knyttet skolissen, så jeg skulle egentlig spille her i dag, men da får vi heller høre det på tape. Men du, hvordan teknikk bruker du når du knytter skolissen da, siden det kan gå så galt? Jeg vet ikke, jeg skal revurdere den. Ja, vi kan ta et kurs etterpå. Nå må vi komme inn på det som er spennende her. Det må vi, for i september, Alexander Rybak, så kommer du ut med barneboka Trollet og den magiske fela. Hva handler denne boka om? Det handler om et troll som finner en magisk fele. Sier du det? Og det trollet da, han heter jo Trolle, rett og slett, med E på slutten. Og så blir han mobba og utstøtt som liten, og en gang så blir han så lei de andre at han går langt vekk over trollgrensene, og så forviller seg inn i Huldermyren da, som er Hulderkongens domene. Og Hulderkongen, han sover sin søvn, så trollet merker ikke han, men han merker fiolinen hans. Så den fiolinen er litt sånn som Ringenes herre-ringen, at den kan både gjøre godt og vondt. Så trollet finner fiolinen, den er jo selvfølgelig magisk og forhekset, sånn at han begynner å spille på den med en gang, og merker at alle dyrene samler seg og hører på, og da drar han tilbake til trollflokken sin og begynner å forhekse dem, sånn at de gir han mat og gjør alt det han ønsker når han spiller for dem. Og de blir jo bare redd for han, så en dag mens trollet sover, så pakker de tingene sammen og drar. Og så blir trollet alene igjen, og det er prologen da, til historien. Skal vi høre litt fra trollet? Ja. Hun heter Alva og fortjener kun det beste. Og det beste skal hun få meget snart. Det er hun jeg skulle valgt helt fra starten. Og mange århundre kunne ha vært spart. Hun vil bevare tradisjonen der hun sitter ved min trone og ser ut som vi er verdens beste venner. Og jeg får enda mer respekt av alle andre når de vet at hun er vakrere enn hun jeg hadde sist. La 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 la. Og så videre. Jeg kjenner jeg trollblant av det. Nå snakket jeg jo litt om trollet da, som spilles av meg, men dette her var han slemme Hulderkongen, som ikke fullt er så skummel, ikke sant? Han er jo mer morsom, fordi som man hørte, så han trenger, når han våkner opp fra dvalen sin, så må han finne seg en ny kone for å holde på tronen sin da. Og han er jo egentlig drita lei. For etter 40 koner, ikke sant? Så synes han det er så kjedelig, men han må. Ja. Så han tar liksom den oppgaven som en mann, og så faller valget selvfølgelig på hun jenta som trollet blir venn med. Men så Alexander, de må jo redde hverandre og så videre. Det her er jo et eventyrunivers. Hvordan har du funnet på alt det her? Nei, det har jo tatt noen år da.
mens jeg har reist rundt I utlandet og sånt, så dette her et sånn langsiktig prosjekt som jeg har jobbet med. Og så begynte det egentlig med musikal, altså når man vinner Eurovision så blir man sikter veldig høyt, og man tenker at det jo bare å gjøre det, og det jo bare å gjøre det. Og så fikk jeg høre at musikal, det var jo noen som ble interessert I manuset, men da måtte det søknad til det, og så ville det ta 3 år for å gjøre sånn, og så 4 år for det, og så til slutt om 10 år, da kunne man kanskje se på, Og da skjønte jeg at vel, det kanskje bedre å begynne med det jeg kan best, og det musikken. Så da begynte jeg å lage et slags hørespill, altså at min nye norske album skulle være da sanger med ulike skuespillere og meg, og en forteller om trollet. Og så fikk jeg høre fra bransjefolk, og det må man jo høre på, at det her en fin historie for en bok, rett og slett. Så da begynte jeg å finne fram alle norskferdighetene fra videregående, og så skrev jeg og brukte mange måneder på å skrive ut en hel historie da. Jeg synes det helt utrolig at du har fått det til, særlig med tanke på at vi har inntrykk av at du en travel... At du så travel, du gjør så mye, og vi skal snakke om enda mer av det du har drevet med denne våren etterpå, men først må vi da høre låta Blant fjell. Ja, det jo da Trollet som synger, og det på et punkt hvor han lei av å prøve å være venn med folk, og nå drar han bare til naturen hvor han har den, og fjella si. Jeg vil bort, jeg vil fram, jeg vil se, jeg vil leve. Jeg har prøvd, jeg har lært, hva det verdt å streve. Min sjel vil så mangt, men synet ble trangt. Hvem du, se på meg, vil du være min venn? Jeg ble redd, jeg ble gal, ville få, ville finne. Og jeg glemte til sist hva jeg var, en stinne. Mitt hjerte har talt, mitt sinn har befalt, og jeg vet jeg klar for å leve igjen. Det her var egentlig første gang du hørte Alexander Rybak på norsk, med sin første norske låt. Det veldig hyggelig du påpekte, for det jo noe som jeg ville vente med. Jeg har jo eksperimentert med masse ulike sjangre på YouTube og sånn de siste årene, både til ris og ros, men akkurat det norske språket, det ville jeg vente med til jeg hadde noe på hjertet da, til at det var en sånn større mening med tekstene. Bortsett fra kanskje fra noen russesanger som jeg har hørt. Men jeg har blitt veldig inspirert av folk som Lars Lillo og Bjørn Eidsvåg og sånn, som klarer å rime med mening da. Ja. Samtidig som at det skal være lett nok til at barn skal fatte det. Så det var en oppgave jeg jobbet lenge med, altså. Du, det lov å spørre, jeg tenker når man går for å være forfatter og satser på det, så tenker jeg, da kan man gå med sånn svale linklær, man går bare for, man drikker te, man finner en sånn indre ro. Er den her sval? Nei, ikke den ganske jo, sånn ledig? Jo, du har kjørt mer bomullsklær. Ja. Men har du funnet litt den der roen? For jeg har lest meg opp på deg i forhold til dette med at du har blitt forfatter, at du ønsket en sånn ro over det, ikke sant? Det i hvert fall et fint skritt mot den roen jeg drømmer om. Ja. At jeg etter hvert bare skal jobbe bak kamera, holdt jeg på å si, ikke sant? Komponist og kanskje skrive manus og så videre, at jeg elsker å fortelle historier. Og så, hvis jeg noen gang skulle ha familie, så må jeg jo være der de er. Fordi jeg kan lett finne meg en dame som gidder å vente på meg og skrelle poteter mens jeg reiser rundt, ikke sant? Men det jo litt kjedelig da. Ja, det kjedelig for henne. Og så tenk så deilig det må være å jobbe der hvor man bor. Ja. Bare ha et studio og sånn. Men du, det lenge til også. Det her jeg jobber nok parallelt med masse reising mens jeg
setter meg ned på flyet, på hotellet og koser meg med å skrive bok da. Så Alexander Rybak kan jobbe seg mot et familieliv. Ja. Det vi kan konkludere her i dag. Ja, Men jeg setter i hvert fall pris på familielivet. Det Ja. er heldig. Ja, det er alltid greit å få sagt. Det er masse damer som hører på. Men det er også sånn at du har jo reist til Russland og vært med på altså noe av det største, tenker jeg. Som å være på TV, altså med 15 millioner seere, så har du i 15 programmer blitt kledd ut med løs hud og vært med på et kjempeshow. Jeg tror ikke kanskje vi nordmenn helt har skjønt hva du har vært med på. Jeg har tatt på meg skjegg, og jeg har tatt på meg kjole, og jeg har tatt med masse rart. Ja. Men hva det her programmet, eller den her reality-konseptet gikk ut på? Det er noe, jeg tror det heter Your Face Sounds Familiar. Det er et nederlandsk prosjekt egentlig, og så i Russland så heter det One to One da, hvis man skal oversette det til norsk. Ja. 1 til 1. Og der skal man etter beste evne være andre artister, og det er veldig viktig at det ikke er parodi, at det er, hva heter det, imitasjon, sånn at man må ha kjærlighet til de man har valgt. Og nå skal vi altså høre deg som Gloria Gaynor, og vi så klippet nå tidlig i morges, og da ser vi at juryen som skal bedømme om dere kjendisene er like eller ikke, de ser at du kommer inn på scenen, og alle tar hendene opp til ansiktet, og så sitter de bare og klapper og klapper og klapper og klapper, for det er så likt. Og vi skjønner at Alexander Rybak har en kjærlighet til Gloria Gaynor. Oh, Vi hører yeah. her. First I was afraid, I was petrified. You're thinking I could never live without you by my side. Gloria Gaynor altså. Alexander Rybak som Gloria Gaynor. Og du, den derre Ja da, man må jo finne den vibratoen. Jeg har jo sånn spesiell vibrato som jeg ofte måtte jobbe med å ta vekk på alle de andre kjendisene. Så det var litt spesielt. Det var mye jobb for egentlig ingenting, på en måte. Altså, det har ikke ført noe men jeg får jo utrolig mange henvendelser i Russland etter den. Det er jo den der TV-effekten. Og heldigvis så ber de meg ikke på event som Gloria Gaynor i kjole, men som meg selv. Den nye Ja. Dame Edna, men du fikk jo komme på andreplass, og det virker jo, jeg tenker jo at det bare har vært helt fantastisk morsomt å være med Å på det. være med, ja da. Og hvordan du Ja da da. klarte å liksom trylle stemmen din i alle mulige retninger, og minner jo om alle artistene du imiterte. Men en annen... Veldig hyggelig. Jeg har jo også var det var så himla mange jenter som kom og støtta meg Ja. i hver sending. Og jeg hadde veldig sånn sterk fanskare som kom fra fjerne byer i Russland for å heie på meg. Og de var jo så himla søte, vet du. Ja, Og så skulle de absolutt klemme og kysse Nei, og sånn. uff da. Jo, nei, Uff a men det var jo meg. rart da jeg var i sånn Ja, det skjønner jeg. drag-kostyme som Gloria Gaynor. Jeg skjønte liksom ikke, men hva får dere ut av dette her? Ja, det er gøy. Du ble som en bestemor, men det Ja. var ikke det du ville være. Nei. Men det tok jo rimelig mye god tid. Du måtte ha god tid for å se ut som Gloria Gaynor. Å ja da, det tok 4-5 timer bare å få på oss alle Sminken og alt fake det. hud og Å, ja. masse sånn. Ja. Men så jeg var veldig masse i Russland, og så jobbet jeg jo med russiske sanger samtidig. Så jeg liker at jeg har mye mer fokus i år. Nå er det Øst-Europa og Skandinavia som jeg fokuserer på, og det er særlig Norge da, særlig dette trolleprosjektet som jeg jobbet med i 3 år egentlig. Og lydbok kommer ut, og plate kommer ut i september. Du, Stemmer vet du det? hva, jeg er så glad for at Cappelen Dam, som gir ut, at de har blitt med på mine ideer om at alt må være sammen. Ja. Så de som kjøper boka, de får med seg lydboka og sangen, som er jo det viktigste, som er det som jeg begynte med. Og Dennis Storhøy har jeg fått med meg, min Ja. store forbilde. Han forteller, og Anders Basmo Ja. er med, i en av stemmene, og Stig Werner Moe hørte vi jo i stad, som Ja. Hulderkongen. Så det her Du har fått det er med et deg stjernelag, altså. A-lista. Men hvis dere har lyst til å se, dere som hører på nå, har lyst til å se Alexander Rybak som
Gloria Gaynor, så kan dere gå inn på Facebook-sida til 90 menn, for der har vi også en Ja, det må du film gjerne med gjøre. deg. Ja. Men det er ikke noe med lydbok, sånn at ikke folk blir Nei, forvirret. det er ikke- Hun er ikke med på lydboka. Her har vi mange ting stappa i en bøtte. Men takk skal du ha, Alexander Mørk, for at du kom til oss. Ja, vi gleder oss Lykke til september, da. Ja, vi gjør Ja. det. God sommer. Å, det var hyggelig å ha deg her.